Holocaust, altså Auschwitz-klærne, kommer fra Gaza-stripen. De kommer med tunnelene fra Egypt, så kjører de da store konteinere med holocaust-effekter, som de kan selge til Israel, fordi det finnes krefter på den siden av gjæret som er interessert i holocaust-effekter. Ja. Gaza-stripet holocaust. Det var ekte. Jeg ville at det skulle være morsommere enn det egentlig var. Det synes jeg, det var tusen takk. Det kan du skrive og henge opp på veggen. Det var det Vesterålsjentene som har skrevet. Nei, så morsomt. Du, vi går videre.